som heter Mixed Networks. Grunnen for at jeg ønsker å snakke om det her jo egentlig bare å gjøre det litt klarere hvorfor man egentlig bør sikre seg selv. Vi har jo ting jeg mener som er minimum da. Noe man minst må ha, minimum må skaffe seg, egentlig VPN. Det spiller ingen rolle og hva du skal gjøre, men trådløse nettverk som er åpent, eller gjestenettverk. VPN vil hjelpe deg litt i hvert fall. Neste steg etter VPN er jo for eksempel mixnettverk da. Litt sånn som Tor. For å forstå Tor, så må vi snakke nesten litt om mekanismene bak det. Litt Tor, samme mekanisme bak Tor og I2P er det noe som heter onion routing. På bildet du ser her, så ser du egentlig bare en melding pakket inn i mange lag med public, eller med krypterte meldinger som går til distinkte noder i en rekkefølge. Så det der viser jo egentlig bare at det ligger en melding i midten, som man ser, den lille hvite klumpen i midten, så er det en kryptert tre lag opp. Så det du kan tenke deg er at, vi bruker en analogi som Mikael er veldig glad i, er at hvis jeg har et brev med noe inni, og så gir jeg den til en helt vilkårlig person, og den personen er den som, eller meldingen kan dekrypteres med den personen sin private key, så den opp, og så står det på innsiden. Send det videre til someone, someone. Og så sender den videre der. De fortsetter helt frem til du kommer til meldingen og leverer til den som faktisk skal få. Det jeg synes er interessant med det er at du egentlig bare vet hvor meldingen kom fra, altså fra meg, og hvor den skal videre. Men du vet ikke hvem som til slutt skal få meldingen. Unntatt at du er liksom den siste noden før mottaket. Og det gjør du egentlig veldig interessant i og med at, at det blir veldig vanskelig å finne ut hele veien fra A til Å. Det er ikke sånn. Bare den som sender den, som vet hvor den egentlig skal. Ikke alle noder mellom sender og mottaker. Kanskje den tryggeste måten å gjøre det på. Glemte å trykke. Sorry. For å vise litt mer. Det er jo viktig å nevne at selv om man gjør det her, så er det fortsatt mulig å angripe nettverket, eller selve overføringen. Altså hvis du vet hvem som skal motta og hvem som skal sende, så kan du overvåke disse to sidene. Altså når han kommer til mottakeren, så må han komme ukryptert uansett. Så hvis du vet hvor han skal, så kan du få informasjon hvis du angriper riktig sted. Derfor er det viktig å holde det hemmelig. Men ja, et eksempel her. Hva skjer hvis du har et land som har liksom stengt seg selv fra nettet, og du skal prøve å sende noe trygt? Hvis du kjører det her, så betyr det jo at det landet, for du går jo egentlig bare inn i sirkel, internt i det lukkede nettet. Som for eksempel, du går til Kina, og så bare sier Kina, nei, nå stenger vi ned nettet, og så sier, driver du og sender meldinger, og så kan de se hele ruten. De vet hvor meldingen kom fra, hvem som gikk gjennom oss, og hvor den ender opp og innholdet. Det finnes en mekanisme man kan bruke for det, som heter mix. Eller mixing. Jeg har en analogi for det, det er ganske kult. Nei, det er ikke det. Men, ja. Mix-nettverk. Se for deg du går inn i en bar, og så går det 10 folk. Noen vil ha øl, noen har vin. Det betyr ikke nødvendigvis at bartenderen vil gi en rekkefølge han fikk bestillingen. Vanligvis vil han gjort det. Men ditt nytt mix-nettverk skal være sånn delayed mellom hver bestilling når den kommer ut. Det som gjør det så interessant er at jo flere folk, jo tryggere er det. Fordi at ingen går helt randomly ut. Altså nummer én, første som bestiller kan jo være den siste som kommer ut, eller midt i og så videre. Det som gjør det så interessant da, du mikser egentlig bare rekkefølge på ting. Det farlige ved det, er at hvis det bare er én person som bruker det. For det vil bare en melding inn, en melding ut. Det blir lettere å trace de meldingene.
Så jo flere, jo bedre. Security by obscurity. Det er kanskje den beste formen for sikkerhet noen gang. At det betyr ikke at ting blir mye sikrere, det gjør det bare mye vanskeligere. Ja. Generelt så er det, gjør det jo disse nettverkene sånn som Tor mye vanskeligere å overvåke brukere. Og det er jo egentlig hele meningen. Man ser jo hva bruksområdet er, for eksempel. Man sender, ønsker å ja, komme ut av brandmurer, man ønsker jo å bruke det for whistleblowing, snakke med ulike folk, som man ellers ikke vanligvis hadde sendt mail til. Og ja, jo flere som blir mer på et sant nettverk, jo tryggere er det. Du kamuflerer jo egentlig bare trafikken din blant alle andre sitt. Er det noen som har hørt om sånne SOC 5 proxy? Kanskje hørt ordet i hvert fall. Det er egentlig bare en sånn en exit-node der all trafikken går inn, jammer sammen, og så går den ut igjen. Det som gjør det så vanskelig er at du vet bare, det er bare ett sted som kommer til å vite hvor trafikken er kommet fra. Og alle ser at trafikken kommer ut fra den noden, men ikke hvem som eier trafikken. Det er det som vi også skal vise litt hvordan, hva som skiller mellom Tor og det som heter I2P da. Så vi kan starte først med Tor, for det er jo den som er mest kjent. Som alltid, alt med sikkerhet er jo egentlig bygd for å beskytte brukerne. Det kommer helt an på hva det blir brukt videre etter det. I og med at det er en hel gruppe med folk som driver og jobber med det hele tiden, så kan jo bruksområdet variere litt sånn over tid da. Det hjelper å beskytte mot trafikkanalyse, som jeg sa, hvis du sitter på begge sider. Du får en form for følelse for at du i hvert fall har litt personvern. Det som er veldig interessant med Tor er jo at, altså egentlig med alle nettverk, det du burde være mest redd for, er jo den siste noden. Altså exit-noden. Noden der all trafikken må til før den går ut ukryptert. Om den noden sitter på et sted og samler masse data som kommer igjennom, så kan det jo bli litt av en party når den eventuelt releaser data. Hvis noden gjør det. I Tor så kan hvilken som helst node bli en node i nettverket og være en exit-node. Og det gjør jo egentlig at hvis du er en exit-node, så er det noen krav som stilles. Du må ha ganske høy bandwidth for å kunne tilby sånne tjenester. Den skjuler også IP-en din, det er viktig. Og du kan lage noe som heter sånn Hidden Tor Services, som egentlig bare det er som en skjult VLAN. Han er der. Du ser han bare ikke sant, fysisk, men hvis du kan ha adressen, så kan du komme deg inn på han. Litt sånn som, kanskje mer spesifikt, Silk Road. Vi bruker det her, for de som vet sant. Og ja, Tor, litt sånn som Bitcoin og sånt, er liksom koblet opp mot darknet da. Litt sånn uheldige ting som aldri var ment teknologien skulle bli brukt til, men selvfølgelig, ting blir brukt til ting man minst forventer at det skal gjøres. Tingene. De gjør noe som de kaller for garlic. Det vil si en melding kan inneholde flere meldinger. Mens i Tor så har det liksom en melding, en melding. Også som Tor, alle noder får også en sånn hemmelig kryptografisk bevist kan si, adresse. Litt som en webadresse. De bruker noe som de selv kaller for floodfills. Egentlig er bare noder som har vært på nettet, som har samlet en adresse, så får du tilbake enten hvor den kom fra, eller så spør den. Når jeg har sett det før. Og det som er så interessant med det her er at du er mindre kjent enn Tor. Du har aldri hørt om Tor. Altså, du leser det i mainstream media.
Jeg sier jo litt, men du hører ikke om ITOP da. Det er jo både en positiv og negativ ting. Det positive, det er mindre folk som ønsker å angripe det, for det er jo ikke så mange man vet om. Det negative er at jo flere, jo bedre. Man trenger flere brukere for å gjøre trafikktryggere. I ITOP da, i forhold til Tor, så har du kanskje 900 eller noe sånt per dag. Det er ganske mye. Den ene personen her gjør det som trengs da. Fun fact, så sitter han i det rommet her også. Så det er jo bare, man stoler på teknologien. Så, hva er egentlig forskjellen mellom de to her? De gjør jo det samme. Målet er jo egentlig å sikre brukere. Gjøre det vanskeligere å overvåke trafikk. Actions er jo kanskje litt lenge, du kan gjennom. Servere, som egentlig er en trusted list av mulige servere som vet hvor du skal videre. Ja, som jeg sa, brukt veldig mye. Jo mer det blir brukt, jo større sjanse får du at det også misbrukes. For eksempel Silk Road. Se hvor ille det har gått da. Det har jo kommet sånn to eller tre versjoner av henne. Det blir jo ikke tryggere. På grunn av de sentraliserte serverene så gjør det også vanskeligere å stopp da. Tor har skrevet i C forresten. ITOP, fun fact, er skrevet i Java. De har mye short-lived tunnels, det vil si at trafikken egentlig ikke brukes, altså du bruker den samme tunnel hele tiden. Man må jo egentlig bytte det ut slik at du får nye noder mellom, slik at hvis noen av disse nodene her er liksom angripere, så er det mindre sjanse for at informasjonen lekker ut da. I ITOP, i stedet for den sentraliserte versjonen, der du har sånn noder som sier hvor ting ligger, så kan alle noder tilby en adressliste. Altså virkelig desentralisering. I disse dager så er kanskje desentralisering versus sentralisering kanskje et ganske stort buzzword. Og i akkurat dette her så ser du forskjell på det. En exit node, skrev det gjennom. Men det er veldig viktig da. Altså, selv om du har en exit-node eller du har 1000 exit-node, så er det fortsatt tryggere å gå gjennom de her, mener jeg da, enn å bare gå direkte ut på internett. Derav, den røde linjen. Det er mye. Det er mange ting som kan følge med når du kjører direkte rett på nettet. Hvis du føler deg litt triggere, så kan du i hvert fall starte spot med VPN. Hvis du føler deg enda triggere, så kan du starte med Tor. Og hvis du semi vil føle deg enda triggere enn det, så kan du bruke ITOP. Litt vanskelig å sette opp, men det står tydeligvis at det er work in progress. Så det vil bli bedre. Spørsmål? Står det på chat? Hei, Morten. Det at det er en exit-node, er det en på grunn av en teknisk begrensning, eller hvorfor er det? Det er nok ikke en teknisk begrensning, nei. Det er nok et mer bevisst valg. ITOP var designet for interne systemer, mens Tor var designet for at det skulle ut igjen på internett. Hvis du vil være på den tryggeste løsningen, å ha VPN hjemme, som igjen sender all VPN-trafikken gjennom Tor eller ITOP, slik at du alltid on the fly på telefonen kommer og kobler på VPN, så er du ute på et annet sted. Det er en mulighet. Bare søk på nettet. Yes. Takk for meg.